da? Hæ? Meg og søstra mi, vi ønsket oss Nintendo so bad. Mm. 8-bitten, ja. Og maste og maste på amor, og det var liksom ikke tid for det, men så fikk jeg den til jul. Til slutt, og det var samme året som Super Nintendo kom ut. Ja, ok. Så når jeg kom tilbake i jula, Nintendo, så hadde faen hele nabolaget Super Nintendo. Ja, jeg fikk Nintendo i 90, jeg, i Sverige, jeg husker jeg, så det hadde jeg. Så fikk jeg Super Nintendo nå. Det gjorde ikke jeg, altså ikke noe diss til mutteren eller noe, men ja. Det var ikke tid for noe Super Nintendo her. Nei. Jeg skulle ut på langrenn. Ferrari er fortsatt ikke med. Nei, vet, hvis jeg forstod det riktig, så ville de ikke ha med bilene sine fordi at de blir ødelagt. Men bilene blir jo aldri, så det er bare å kjøre gjennom en bensinstasjon, så er den jo bra igjen. Ja, men det vet ikke om det gikk an å forklare til Ferrari. Hør da, jeg kjenner... Men har det aldri vært med? Det har vært med. Men ikke Need for Speed, vel? Jeg tror ikke det. Men jeg kjenner en fyr som har faktisk krasjet en Ferrari. Ja. Ja, det er sant. Var den like hel etterpå? Nei, den var helt fucked. Det beste er å dunke snut. Har du kjent opp i området der, eller er det... Nei, men det kommer sikkert en roadblock snart, siden du er på motorveien. Jep. Ja. Inntil kanten pleier å være lurt, eller? Ja, jo. Sida vel. Move, bitch! Nå annet uten å kjøre gjennom roadblocks. Yes! Det var på året, altså. Uff! Jeg liker det at det er det samme kontrollen, ikke noe hokus pokus. Ikke sant? Bare clean til på R2, bremse på L2, og bare, du vet, arcade liksom, du krasjer og flyr gjennom lufta og... Du trenger ikke å kunne skru bil for å stille bilen din. Ikke sant, du trenger ikke å kunne kjøre bil eller for å spille. Jeg tror det er Gran Turismo og sånn, jeg vil så gjerne like det, men du vet. Neida, dette er... Fuck! Ja, ja, jeg har noe. Ja, motherfucker, jeg har det! Motherfucker, jeg har det! Det har jeg aldri trodd. Ja, du. Det er jeg som er far i huset når du kommer til Need for Speed, da. Ja, det er ikke det riktig, men... Bare ikke begynne å spille FIFA med Jonny, så. Jonny mener helt seriøst, hvis det er en konflikt i livet hans, så kan du ta det på FIFA. Men for oss andre som ikke spiller så mye FIFA som Jonny, det har ikke noe å si. Nei, vi tar det på FIFA, hvis det er en konflikt. Da vinner vi, jo. Ja, det er det som er... Det hele konseptet. Ja, ja. Systemet som gjør at the winning formula, for meg, da. Oh, fuck, ass! Det var brutal, ass. Okay, det var brutal, ass. Den der... Det må jeg si, altså. Jeg er ganske god i FIFA. Du kan ha kjeften i en drittsekk. Det må jeg si. Så, men... TV-spill er bra for folk. Skru av litt. Til en viss grense, tror jeg. Ja. Det eneste er at jeg kan ikke spille sånn rollespill som blir for svær. For jeg drømmer om Assassin's Creed, etter at jeg er på jakt og sånn, så tenker jeg at hvis jeg hadde fått teften på World of Warcraft, så hadde det ikke blitt mer musikk, kan jeg bare si meg. Nei, heller ikke.